Elvis Chi Nwosu, prosjektleder ACA, uttaler et dokumentarprogram på NRK at når folk må brynne seg fra Somalia, Nigeria, Kurdistan, India, Russland, Polen og andre steder har problemer med barnevernet, så kan ikke alle disse miljøene ta feil. Implicit sier Nwosu da egentlig at det er barnevernet som har skylden. Nwosu overser at det autoritære, patriarkalske og hierarkiske tankegodset utvilsomt er et fellestrekk ved kulturene fra de nevnte landene. Et tankegods som er i ganske stor kontrast til den demokratiske oppdragelsesformen som har preget Norge i etterkrigstiden. Det er forståelse av disse forskjellige oppdragelsesformene som må ligge til grunn for analyser av konflikter som oppstår og som ender opp i barnevernet. Men la det ikke herske noen tvil. Barn som vokser opp i Norge skal behandles likt, uavhengig av foreldrenes bakgrunn.